klokka allerede 1:30. Jeg må stå på for å få gjort noe ut av dagen. Clark Kent er kanskje rask, men jeg må ikke så ille heller. Dette er en fjernkontroll. Dette er en åpnet leverposteiboks. Dette er en lukket leverposteiboks. Og dette er da altså meg. Og jeg skal spille. Amazing, baby. You look like you want some more. Hei, det var... Kanskje jeg skal bruke noen videoen her til noe fornuftig? På vegne av spillbransjen, kaller jeg denne videoen her. Og hvorfor skal jeg få vite noe? Det vil si etter snikreklamen for den deilige soft flora. Neida, tulla bare. Jeg har alltid vært en person tidligere som, når folk spørte, så har jeg sagt sånn, nei, jeg ikke noen person som spiller noe særlig, liksom sånn, jeg går heller til film. I det siste så har det blitt omvendt. Nå er det mer sånn, nei, jeg gidder ikke sånn med mer film, jeg liksom mer på spill. Ja. Og jeg forstår ikke helt hvorfor jeg ikke har vært mer på spill, vært mer i spillverden før. Altså, jeg var der for sånn, da jeg var sånn 14-15 år, og så plutselig bekket over, så ble det masse film, og så ble det 22 år, og så har høsten og sommeren nå kommet, og så har jeg begynt å bli mer sånn. Det er ikke skjønne greie. Hva trenger, altså, jeg må si hva trenger å si egentlig film til nå snakke, nå blir det store ord her. Det er selvsagt en smaksak. Når jeg liker film, når jeg liker spill, det er, altså, smaksaken kan ikke begynne å si noe på, fordi at smaken er som baken, eller som leverpåste i det soft flora. Men jeg skal sammenligne de to typerne der, spill og film. Nå er det sikkert noen som tenker, du kan ikke sammenligne de to tingene der. Bare se, jeg skal gjøre det nå. For jeg kan gjøre det. Jeg tenker at jeg kanskje ikke bør gjøre det, men hvem er det som skal bestemme det?
Ok, det er et par minus med spill først vi vil ta opp. Det er to minus ting som jeg kom opp I. Nummer en, det er avhengighetsfaren. Nummer to, når det kommer en ny konsol, altså når PlayStation 3 går over til PlayStation 4, så gir så vil ikke PlayStation 4 hvertfall lette store sannsynligheten vil ikke spille PlayStation 3 spill. Xbox One vil man sannsynlig ikke spille av Xbox 360 spill og sånn. Og da må du ha, det litt sånn dumt, for da blir det sånn at du må ha både Xbox 360 maskinen din og Xbox One maskinen din hvis du skal ha Xbox One. Jeg skal ikke ha Xbox One, tror jeg. Og ja, dere skjønner poenget, så det blir liksom flere maskiner enn nødvendig. Når DVD gikk over til Blu-ray, så kunne Blu-ray spille av DVD, ikke noe problem. Der har du fordelene, altså der har du plussiden til film. Så skal jeg begynne å komme på alle de fordelene som spiller her. En film varer som regel opp til 1,5 timer, eller 2 timer, det som normalt. Et spill kan du holde på minst 5 timer normalt. Eller 8, eller... ja. Og så har du alle så vanskelighetsgradene. Du kan starte på den letteste. Altså, normalt så har et spill sånn 3-5-6 vanskelighetsgrader. Og du kan starte på det laveste trappetrinnet, og så bare bygge det oppover. Og da vil det ta enda flere timer igjen. Så... igjen, du får mer for pengene. I tillegg så spill mer sosialt, altså når du spiller, altså når du ser film, så det eneste sosiale du kan gjøre, det å diskutere, det du sitter og snakker med vedkommende. Det kan du jo gjøre når du spiller, men når du spiller så må du i tillegg samarbeide, eller eventuelt gjøre det motsatte hvis det sånn, hvis du ikke på lag. Og så til den mest obviøse grunnen til at jeg switchet mer over til spillbransjen. Jeg som dere vet veldig horror-fanatisk. I siste så har jeg ikke... det lenge siden jeg har vært noe særlig skremt av skrekfilmer. Det lenge siden jeg bare har satt det og liksom... ja, jeg har aldri satt det og gjemt det bak pute da, men... jeg klarer ikke å skvette noe særlig av film lenger. Ikke engang når jeg sitter i kino til det. Og ser, ja, det liksom det samme. Når du derimot sitter med spill, da må du konsentrere deg enda mer. Og du må være enda mer inne I handlingen enn når du ser en film. Mest sannsynlig så vil spill gjøre sånn at du blir enda mer inn I det. Du får brukt konsentrasjonen din mer, og I tillegg, når du får brukt hodet mer, så, ja, det sier seg selv, du får hodetrening, rett og slett. Du får, ja, det rett og slett godt for egoet, det godt for hukommelsen, og det godt for konsentrasjon, og for potensen, I enkelte tilfeller. Et punkt til at spillbransjen har begynt med et massivt oppkast av remakes enda. I dagens verden så det så mye remakes på filmbransjen, på filmsiden, enten du ser skrekk, komedia, action, samme faen. Og ja, det jævlig mange likelse skytespill, og ja, det jævlig mange likelse slåsspill, og ja, det jævlig mange likelse sportspill og bilspill og sånn. Men også har det I hvert fall ikke begynt med alle disse remakes oss. Oss har I hvert fall ikke begynt med å remake denne. Vet du hva? Det faktisk enda et punkt til på lista, så bare følg med. Ja, for når du sitter med et spill, så får du I større grad levd ut dine drømmer og behov og lyster enn du får gjort når du ser en film. Det ikke det samme å se at en fyr går løs på folk med et eller annet våpen I en film, som når du faktisk får gjort det selv. Tenk deg, du har en jævla dårlig dag, du har kanskje blitt oppsagt på jobben, og du har jævlig lyst til å skyte alle dine medansatte og sjefen, altså det drittsekken som sparket deg.
Du kan jo selvsagt, eller du kan gjøre det, men det ikke så lurt. For det finnes noe som heter fengsel og straff og dom. I hvert fall her i Norge. Og en del andre land. Etter det jeg har hørt. Derfor det så mye bedre at du for eksempel har et spill som GTA. Der du kan gå løs på ja, sivile, politi, hore og alle slags mennesker og etter hvert dyr. Men det ikke så bra å gå løs på sivile og sånne folk som du... Det finnes et sunnere alternativ enn å gå løs på mennesker. Du kan gå løs på zombier i stedet for. Det litt... Da, hvis du har et zombiespill, så... Så å drepe zombier, altså hvis du litt ung da, så foretrekker kanskje foreldrene dine at du går løs på monstre i stedet for sivile. Ja, det var lista mi. Spill er bedre enn film hvis vi ignorerer at det en sånn smaksak å ta et hensyn til. Da skal jeg gå tilbake til GTA, så hopp sånn heisen, folkens, og strebladis. Å heisan, hoppsan og faller allra, nå det ikke jul, nå kan alle være glad. Å heisan, hoppsan og faller allra, nå det ikke jul, nå kan alle være glad. Alle være glad, alle være glad, Selja Frikka.